Jeg valgte å starte dagens sending med Bye Bye Johnny med Return. Egentlig så jeg leite etter en sang som het Bye Bye Åge Hareide Bye Bye. Det fant jeg ikke. Men da vet du det, Åge, at låta er til deg. Bye Bye. Velkommen til Værshow! Litt hes av den starten, men et lite poeng i poenget er at det faktisk er høstens siste Værshow i dag. Så jeg tenkte at den sangen var en fin og stemningsfull måte å si bye-bye til dere fans på også. Det skal bli mye fint og stemningsfullt det her i dag. Ikke minst får vi besøk av Kjetil André Aamodt. Ja. Men aller først skal vi ta imot mannen vi aldri får nok av. Og siden det er siste program i dag, så har vi også latt han få gjøre sin drømmeentré. Morten Ramm. Everybody was Så. Det må jeg si. Ja. Det var en imponerende entré. Ja, bra da. Ja, dritfint. Men hadde du et budskap sånn som jeg hadde? Jeg ville jo fortelle noe. Det var bare at hvis du fucker med Manshow, så blir du spark i magen, sånn som akkurat som de der to funky channelmene som gikk i bakgrunnen. Ja. Da klikker jeg i huet mitt. Sterkt og godt budskap. Ja. Men ellers om dagen? Nei, det er ikke noe spesielt, men jeg har jo siden det siste program laget en liten overraskelse til seerne. Du har det, ja? Ja, ja. Ja, det er det, altså. Faen. Ja, hva er det du byr på? Nei, altså, jeg har jo laget en veldig kul sånn skjult kamerarunde i høst, som heter Rundlurt. Ja, Rundlurt. Der lurer jeg jo folk trill rundt på gata. Men jeg har en liten kavalkade som aldri har blitt vist på TV. Du har det, ja? Ja. Hva er det for noe? Nei, altså, først og fremst så lager vi jo rundt sånn feel-good-greier, og vi la jo lista på at det skulle være sånn koselig underholdning som kunne brukes i gullrekka. Mm. Og det vi gjorde først, det var å sette lista på et litt annet nivå. Åja, oh, rett og slett. Og det gikk litt, ja, det gikk litt annen vei enn det vi trodde, og det egnet seg ikke på gullrekka. Ja, hva slags vei da? Nei, altså, vi ble så kalde og ukoselige at det var jo ingen som ville se på det, og NRK ristet bare på hodet. Men det passer her i Manshow, Jørgen, da? Ja, det tror jeg. Det tror jeg, ja. Da ser vi på det. Ja. Hei, hei, lille venn. Hva er det du ønsker deg til jul, da? Hamster. Et hamster? Da skal vi se om jeg ikke har et hamster. Vær så god. Nei, det er hjertet til julenissen. Det er Morten Ramm fra Rundlurt. Og vi har filmet hele tiden. Du har vært med på skjult kamera. Nei da, jeg bare tuller, jeg er ikke noe med snapper. Du er på skjult kamera. Vi har filmet deg hele veien, altså du får blomster. Og du skal selvfølgelig få igjen veska di. Det tror jeg han får opp henne! Få opp plass av deg! Du har blitt rundlurt. Det er bare tull og tøys. Du er på skjult kamera. Det var ikke noe ram. Det var bare skjult kamera. Hjelp meg! Hjelp! Jeg har tatt overdose. Jeg har tatt overdose. Nei da! Jeg har tatt overdose. Nei, vi er på skjult kamera. Vi har bare tatt en helt vanlig brukerdose. Kom igjen! Nå skal du! Sånn!
Jeg ikke noen voldtektsmann. Dette er bare skjult kamera. Der får du blomster, og du skal få klem. Nei, han skal få klem. Ja, det var moro. Du trodde det var et ekte barn av Johan, men det var bare dokke, for du har blitt rundlurt. Det var bare en dokke, og her kommer vann, og her kommer blomster. Vær så god. Du har blitt rundlurt. Du har blitt rundlurt. Og hvis du var det, så har du blitt rundlurt. Så har du blitt rundlurt selv. Nå får vi besøk av en av Norges største idrettsutøvere gjennom tidene. Se på de bildene her. Her Kjetil André Aamodt! Først, det en veldig stor ære å ha en av tidenes største norske idrettsutøvere. Det stor ære å være på Manshow, endelig. Nå har jeg liksom spurt deg i 2-3 år om å få komme. Endelig. Det jævla hyggelig. Takk skal du ha. Ja. Men hvordan det å være programleder på Ylves møte veggen? Liker du det? Det var veldig gøy. Du ser jo det, jeg ler jo hele tiden. Så det var en artig periode. Jeg var jo bare med for å ha draget, fortsatt ha draget på damene. Da er liksom... Det var derfor jeg begynte å kjøre utfor, eller kjøre på alpint, da, for å få... Jeg var jomfru til jeg vant med første medalje. Er det sant? Ja, det er det. Er det sant? Det er litt... Det er helt det, utrolig! Ja, men det, du vet, er det sant? Det er jeg litt bitter på, så selvfølgelig er det sant. Ja. Men det, jeg var veldig glad i fotball. Ja. Og det jeg velger mellom alpint og fotball. Det, alpint er jo på en måte litt tøffere, da. Du kan jo dø, ikke sant? Ja, du kan dø. Nå dauer man ganske mye på fotballbanen for det, ja. Jeg vet ikke hvorfor, men... Nei, men det er mer sånn hjertefeil. Men så er fotball blitt så jævlig populært. Så kommer sånne rødtopper fra Ålesund og sånn og kjører røde Ferrarier i Oslo og bare drar alle damene. Da var jeg bitter, da. Det er jo ikke din stil. Og han dro jo ikke alle damene selv om han sendte sms til alle. Gjør du ikke det? Nei. Det er ikke sånn det henger seg. Han var bare på sms. Okay. Jeg tenker Ylves-programmet, der er jo deltakerne i sånn... Tettsittende kondomdrakter. Ja. Jeg hadde jo det. Jeg gikk jo rundt i det i 20 år, vet du. Jeg savnet det så jævlig. Du savnet det så jævlig. Og så hvis vi skal lage det her, så skal de ha på seg kondomdrakter. Det var liksom... Men vi skal se på en som i hvert fall har dummet seg ut i Ylves møter veggen. Men da må jeg litt tilbake til det faktum at du jo, selv om du driver og fleiper vekk, er tidenes mestvinnende alpinist. 20 mesterskapsmedaljer. Og ikke, det har du vært inne på, ikke virkelig som helst idrett. Det er jo forskjell på idretter som passer for menn og idretter som passer for kvinner. Det er det. Det er det definitivt. Det er det. Og det er litt derfor vi har invitert deg litt for å hylle deg. Det fortjener du. Men vi også vil ha litt hjelp til å på en måte dele opp idretter. Dameidrett, herreidrett, hvem passer det for? Du, jeg tror vi bare kjører i gang. Ja. Den første idretten er kanskje den ettersett aller mest opplagte. Men vi ser på det. Svaret gir vel seg selv her, gjør ikke det?
Ja, altså jeg synes det kan være gøy å se kvinnefotball egentlig, men derfor også det skjer uventet ting. Ja, men du vet fotball skal være underholdning og spenningen skal ikke være slapstick-humor. Det er viktig å... Ja, det vel en typisk mannidrett. Det det. Jeg er enig med deg. Vi enige om det. Skal vi bare kjøre på? Kjør på videre. Kjør på med neste. Mannidrett, kvinneidrett eller er en idrett? Altså, kappgang jo... Hva som begynner med det? Hva får jeg til å begynne litt? Hva får jeg til å... Ja, nå tenker jeg, nå det kanskje litt fordi afrikanerne blitt best til å løpe både kort og langt. Ja, ja. Så eneste den hvite mann klarer å gå fortest. Ja. Det trist. Det veldig trist. Så egentlig... Blir dette her hverken dame eller kvinne? Dette en idrett du bare hiver på søppelhaven, tror jeg. Neste. Åh, ja, hvor skal jeg begynne? Jeg vet ikke. Den jo soleklar, på en måte. Ja, men jeg må bare si det noe veldig trist å se. Altså, det der, han vi så nå, det mannen. Som slo Brasil det. Og det et eller annet ynkelig Og så ser han i glinsende, åpne, tettsittende skjorter Og ikke minst, det verste Å se han gjøre sånn Gjør det du også Det stemmer ja. Føler du deg kul? Jeg mener det Kan vi ikke bare konkludere om at det bare fotball som mannidrett Og resten kvinneidretter? Alpint Alpint? Ja, det synes jeg mannidrett. Du mener det? Ja, definitivt. Ja. Det derfor du sitter her. Det kanskje det. Ja. Ja, ja. Folkens, gi en stor og varm applaus. Kjetil André Aamodt! To av årets absolutt største filmsuksesser skrekkfilmen Fritt Vilt og den litt mer rølpete crazy-komedien Lange Flate Baller 2. Vi i Manshow har gjort et ærlig forsøk, synes vi, på å lage tidenes norske filmsuksess, rett og slett ved å kombinere disse to fantastiske filmene. Og jeg mener det beste fra to sånne suksesser, det kan jo ikke bli noe annet enn en superfilm. Her i hvert fall traileren til filmen Ville Frie Baller. Det skulle bli årets hyttetur, og de ga hverandre et ufravikelig løfte. Gutta, samles her! All right! Dette vår helg. Ikke noe skal ødelegge den gode stemningen. Ikke noe! Ikke noe! De var klare over at den gode stemningen skulle bli deres verste mareritt. Hei! Pass på, jeg trimmer. Hva som skjedde? Backfire? En dab, eller? En dab, ass. Faen, jeg gjør det. Nei! Faen, vi gjør ikke noe! Vi hadde en avtale! Ingenting skulle ødelegge den gode stemningen. Ingenting! Gravøl! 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 Sakte men sikkert ble de hjelpeløse fanger i festens klamme klo, og panikken begynte å bre seg. Faen, gutta! Jeg har drept den i mitt eget spy! Jeg har drept den i mitt eget spy! Helvete, ta deg sammen da! Faen hadde ikke vi en avtale! Ingenting ødelegger den gode stemningen! Ja, faen, jeg er med Håvard, ass. Ja, damen, jeg må ut og pisse, ass. Kan ikke jeg komme igjen, da? Nei, dritt deg bare piss på flaska der, da. Ja, faen, det går bra. Nei! Faen, Håvard! Jeg satt den fast der! Hvor er dette da? Slapp av, jeg fikser det. Ja. Nei, nei, nei! Hysj! Ikke den! Hold kjeft, så stille! Å, fy faen. Helt stille, Kim.
Ja! Driver folk å sabotere festen, eller? En utmattende kamp på liv og død mot festens forbannelse og pakten fra helvete, der den eneste redningen er at festen slutter. Sånn. Men det er ikke sånn at det skal være én kule, ja? Nei, nei. Det er fem kuler, og så er det et kammer som skal være tomt. Ah, ja. Tusen spenn, har jeg sagt. Er du feig, eller? Kom igjen, da. Hold kjeft. Kom igjen, da. Ja, hold kjeft. Morten? Morten? Kommer noen seg levende fra festmarerittet? Eller er forbannelsen simpelthen for sterk? Frie, ville baller. Yes, gutta. Fra det ene til det andre. Det er bare minutter igjen av årets Manshow. Og mens jeg snakker nå, så markerer Manshow-fans over hele verden at Manshow 2008 går mot slutten. Vi skal ta en snartur innom for å lodde stemningen i London, stemmer ikke det? Ja, det var fantastiske bilder fra London vi er vitne til. Og reporter Morten Ramm, du befinner deg midt i den travle handlegata Oxford Street. Og hvordan reagerer den jevne engelskmann på at Manshow er over for denne gang? Det er en blanding av sjokk og vantro som preger den jevne engelskmann, Håvard. Og jeg skal spørre et spørsmål om en mann på gata her. Excuse me, Mr. Sir, I'm terribly sorry to inform you that King's a comedy off. Not forever, of course, but do you feel hurt, Mr. Duke Higginbottom, of filth and dignity? I don't understand. I see. No, I see. I'm from Barcelona. Okay, det han sier er at han er knust, og livet er meningsløst uten Manshow, og han skulle nå hjem og trøste seg med internett og dorull. Takk for det, Morten Ramm. Men det er ikke bare i London det markeres. I Chicago har det akkurat blitt opplyst at Manshow etter all sannsynlighet er tilbake til vinteren og våren. Vi går til Chicago og ser hvordan denne nyheten blir mottatt. Flotte scener der fra Chicago, og det er jo godt å vite at man betyr noe for andre mennesker. Og vår reporter Morten Ramm, han har forflyttet seg lynraskt fra London til Chicago. Og si litt om stemningen der borte nå, Morten. Altså, selvfølgelig, folk er jo lette her som i resten av USA, og jeg skal ta en prat med en vanlig Chicago local, som de kaller seg her. Og her har vi en stoppa en. What's up? Not much. No, but what's up in your face, cocksucker, when I say that you have another stuff to say in your face? What? Do you like to take it up the arse or take it up the in the mouth or both? I don't feel comfortable answering that question. Der kan du se, folk er så og letta, og hun skulle hjem og feire, og i dag så skulle hun spandere seg på en buttplug for anledningen, så her er det god stemning. Topp stemning i Chicago. Det er godt å høre. Nå må du fortere hjem, Morten, så du rekker vår egen avskjedsmarkering. Vi har nemlig planer om å runde av på en litt mer stillferdig, men enda vakrere måte. Ikke vær redd for å sette pris på hverandre, og at vi menn er en gruppe som står samlet i kampen i en stadig mer feminisert hverdag. Så det jeg foreslår nå, gutta, det er at vi legger armene rundt hverandre, alle sammen. Så koser vi oss, og så gir vi hverandre en god klem. Kom igjen! Ah. Det er nydelig. Og det er et vakkert signal ut i verden. Vi skal ikke være redde for å vise fram at vi mannfolk er vakre. La oss avslutte årets Manshow på vakrest mulig måte. Morten Ramm, tilbake fra Chicago. Vær så god. Ah, ja, ja. Ah, ja, oh, ah, ah, ja.
Jeg er stolt av å ha skapt dette vakre fellesskapet, amen. Det var alt vi hadde for i år, men ikke for tvil, kompis. Om alt går etter planen, så kommer det enda mer og enda bedre mansjøp på lufta til vinteren og våren. I mellomtiden kan du kose deg med masse herlig mansjøstoff, clean gratis på tv2underholdning.no. For å vise hvor reis jeg er, la jeg Morten Ram på aller siste ord i årets mansjø. Kompis, jeg er glad i deg. Takk for i år. Spisestedet Gigino midt i New Yorks Tribeca-område har vært drevet av Louis Cropa i mange år. Han har nøyd seg med å diske opp med pasta og saus, men nå som sønnen Udo overtar, forvandles den til byens hotteste spisested. Se Dinner Rush 23:40. Nå straks blir det talkshow med Jimmy Kimmel. Monster. Først, det en veldig stor ære å ha en av tidenes største norske idrettsutøvere. Det stor ære å være på Manshow, endelig. Nå har jeg liksom spurt deg i 2-3 år om å få komme. Det. Endelig. Det jævla hyggelig. Takk skal du ha. Ja. Men hvordan er det å være programleder på Ylves møteveggen? Liker du det? Det var veldig gøy. Ja. Du ser jo det, jeg ler jo hele tiden. Så det var en artig periode. Men jeg var jo bare med for å ha draget, fortsatt ha draget på damene. Det er litt sånn... Du vet, det var derfor jeg begynte å kjøre utfor, eller kjøre på alpint, altså, for å få... Jeg var jomfru til jeg vant med første medalje. Er det sant? Ja, ja, det er det. Er det sant? Det er litt... Det er helt det, utrolig. Ja, men det du vet, er det sant? Det er litt bitter på, så selvfølgelig er det sant. Ja. Men det, jeg var veldig glad i fotball. Ja. Det jeg velger mellom alpint og fotball. Det, alpint er jo på en måte litt tøffere da. Du kan jo dø, ikke sant? Ja, du kan dø. Det er noe dævrummet ganske mye på fotballbanen for det også. Jeg vet ikke hvorfor, men... Nei, men det er mer sånn hjertefeil. Men så er fotball plutselig jævlig populært. Så kommer sånne rødtopper fra Ålesund og sånn og kjører røde Ferrarier i Oslo og bare drar alle damene. Da var jeg bitter da. Det er jo ikke din stil. Og han dro jo ikke alle damene selv om han sendte sms til alle. Gjorde du ikke det? Nei. Sånn han var bare på sms her? Ja, han var bare på sms. Okay. Jeg tenker Ylves-programmet, der er jo deltakerne i sånn... Tettsittende kondomdrakter. Ja. Jeg hadde jo det, jeg gikk jo rundt i det i 20 år, vet du. Jeg savnet det så jævlig. Du savnet det så jævlig. Og så sa jeg, hvis vi skal lage det her, så skal de ha på seg kondomdrakter. Det var liksom... Men vi skal se på en som i hvert fall har dummet seg ut i Ylves møter veggen. Men da må jeg litt tilbake til det faktum at du jo, selv om du driver og fleiper deg vekk, er tidenes mestvinnende alpinist. 20 mesterskapsmedaljer. Og ikke, det har du vært inn på, ikke virkelig som helst idrett. Det er jo forskjell på idretter som passer for menn og idretter som passer for kvinner. Det er det. Det er det definitivt. Og det er litt derfor vi har invitert deg litt for å hylle deg. Det fortjener du. Men vi også vil ha litt hjelp til å på en måte dele opp idretter. Damidrett, herreidrett, hvem passer det for? Du, jeg tror vi bare kjører i gang. Den første idretten er kanskje den ettersett aller mest opplagte. Men vi ser på det. Svaret gir vel seg selv her, gjør ikke det?
Altså, jeg synes det kan være gøy å se kvinnefotball, egentlig, men derfor også, det skjer uventet ting. Ja, men du vet, fotball skal være underholdning, og spenning skal ikke være slapstick-humor. Det viktig å... Ja. Jeg valgte å starte dagens sending med Bye Bye Johnny med Return. Egentlig så jeg leite etter en sang som heter Bye Bye Åge Hareide Bye Bye. Det fant jeg ikke. Men da vet du det, Åge, at låta etter deg. Bye Bye. Velkommen til Bernsjø! Litt hes av den starten, men et lite poeng i poenget er at det faktisk er høstens siste Bernsjø i dag. Så jeg tenkte at den sangen var en fin og stemningsfull måte å si bye-bye til dere fans på også. Det skal bli mye fint og stemningsfullt det her i dag. Ikke minst får vi besøk av Kjetil André Aamodt. Ja. Men aller først skal vi ta imot mannen vi aldri får nok av. Og siden det siste program i dag, så har vi også latt han få gjøre sin drømmentré. Morten Ramm. Everybody was Ja. Det må jeg si. Ja. Det var en imponerende entré. Ja, bra da. Ja, dritfint. Men hadde du et budskap sånn som jeg hadde? Jeg ville jo fortelle noe. Det var bare at hvis du fucker med Manshow, så blir du spark i magen, sånn som akkurat som de der to funky channel mine som gikk i bakken der. Ja. Da klikker jeg i hodet mitt. Sterkt og godt budskap. Ja. Men ellers som da? Nei, det er ikke noe spesielt, men jeg har jo siden det siste program laget en liten overraskelse til seerne. Du har det, ja? Ja, ja. Ja, det er det. Faen. Ja, hva er det du byr på? Nei, altså, jeg har jo laget en veldig kul sånn skjult kamerarunde i høst, som heter Rundlurt. Ja, Rundlurt. Der lurer jeg jo folk trill rundt på gata. Men jeg har en liten kavalkade som aldri har blitt vist på TV. Du har det, ja? Hva er det for noe? Nei, altså, først og fremst så lager vi jo rundt sånn feel-good-greier, og vi la jo lista på at det skulle være sånn koselig underholdning som kunne brukes i gullrekka. Mm. Og det vi gjorde først, det var å sette lista på et litt annet nivå. Åja, oh, rett og slett. Og det gikk litt, ja, det gikk litt annen vei enn det vi trodde, og det egnet seg ikke på gullrekka. Ja, hva slags vei da? Nei, altså, vi ble så kalde og ukoselige at... Det er vel en typisk manneidrett. Det er det. Jeg er enig med deg. Vi er enige om det. Skal vi bare kjøre på? Kjør på videre. Kjør på med neste. Mannidrett, kvinneidrett, eller er en idrett? Altså, kappgang er jo... Hva som begynner med det? Hva får jeg til å begynne, liksom? Hva får jeg til å... Nå er det kanskje litt fordi afrikanerne er blitt best til å løpe både kort og langt. Ja, ja. Så eneste den hvite mann klarer er å gå fortest. Ja. Det er trist. Det er veldig trist. Så egentlig... Blir dette her hverken dame eller kvinne? Dette er en idrett du bare hiver på søppelhaven, tror jeg. Neste. Hvor skal jeg begynne? Jeg vet ikke. Den er jo soleklar, på en måte. Ja, men jeg må bare si det er noe veldig trist å se. Altså, det der, han vi så nå, det er mannen. Som slo Brasil. Det. Og det er et eller annet ynkelig også å se han i glinsende, åpne, tettsittende skjorter. Og ikke minst, det verste er å se
Og sen gjør det sånn. Gjør det du også. Ja, det stemmer. Ja. Føler du deg kul? Jeg mener det. Kan vi ikke bare konkludere om at det er bare fotball som er mannidrett, og resten er kvinneidretter? Alpint. Alpint? Ja, det synes jeg er mannidrett. Du mener det? Ja, definitivt. Ja. Det er derfor du sitter her. Det er kanskje det. Ja. Ja, folkens, gi en stor og varm applaus. Kjetil André Holmen! To av årets absolutt største filmsuksesser er skrekkfilmen Fritt Vilt og den litt mer rølpete crazy-komedien Lange Flate Baller 2. Vi i Manshow har gjort et ærlig forsøk, synes vi, på å lage tidenes norske filmsuksess, rett og slett ved å kombinere disse to fantastiske filmene. Og jeg mener det beste fra to sånne suksesser, det kan jo ikke bli noe annet enn en superfilm. Her er i hvert fall traileren til filmen Ville Frie Baller. Det skulle bli årets hyttetur, og de ga hverandre et ufravikelig løfte. Gutta, gutta, samles her, samles her. All right. Dette er vår helg. Ikke noe skal ødelegge den gode stemningen. Ikke noe! Ikke noe, kom igjen! De var klare over at den gode stemningen skulle bli deres verste mareritt. Hei, hei, hei! Her er den på lur. Pass på deg, trimma. Hva faen var det som skjedde? Han fikk backfire. Er han dab, eller? Han dab, ass. Faen, jeg gjør noe, da. Hei! Faen, vi gjør ikke noe! Vi hadde en avtale! Ingenting skulle ødelegge den gode stemningen. Ingenting! Gravøl! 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 Sakte men sikkert ble de hjelpeløse fanger i festens klamme klo, og panikken begynte å bre seg. Faen, gutta! Jeg drepte mitt eget spy! Jeg drepte mitt eget spy! Helvete! Ta deg sammen, da! Faen hadde ikke vi en avtale! Ingenting ødelegger den gode stemningen! Ja, faen, jeg måtte med hånda, ass. Ja, det er den her må ut og pisse, ass. Kan ikke jeg komme igjen, da? Nei, dritt deg bare piss på flaska der, da. Ja, faen, det går bra. Nei! Faen, Håvard! Nå har jeg satt den fast der! Hvordan vet du det? Slapp av, jeg fikser det. Ja. Nei, nei, nei! Hysj! Ikke det, den. Hold kjeft, så stille. Å, fy faen. Helt stille, Kim. Ja! Driver folk å sabotere festen, eller? En utmattende kamp på liv og død mot festens forbannelse og pakten fra helvete, der den eneste redningen er at festen slutter. Sånn. Det er ikke sånn at det skal være én kule, ja. Nei, nei. Det er fem kuler, og så er det et kammer som skal være tomt. Ah, ja. Tusen spennende, jeg har sagt. Er du feig, eller? Kom igjen, da. Hold kjeft! Kom igjen, da! Hold kjeft! Morten? Morten? Kommer noen seg levende fra festmarerittet? Eller er forbannelsen simpelthen for sterk? Frie, ville baller! Yes, gutta! Fra det ene til det andre. Det er bare minutter igjen av årets Manshow, og mens jeg snakker nå, så markerer Manshow-fans over hele verden at Manshow 2008 går mot slutten. Vi skal ta en snartur innom for å lodde stemningen i London, stemmer ikke det?
Det var fantastiske bilder fra London vi vitne til. Og reporter Morten Ram, du befinner deg midt i den travle handlegata Oxford Street. Og hvordan reagerer den jevne engelskmann på at Manshow over for denne gang? Det en blanding av sjokk og vantro som preger den jevne engelskmann, Håvard. Og jeg skal spørre et spørsmål om en mann på gata her. Excuse me, Mr. At det var jo ingen som ville se på det, og NRK ristet bare på huet. Men det passer her i Manshow, Jørgen? Ja, det skal jeg tro. Det tror jeg, ja. Da ser vi på det. Ja. Hei, hei, lille venn. Hva er det du ønsker etter jul, da? Hamster. Et hamster? Da skal vi se om vi ikke har et hamster. Vær så god. Nei, det er hjerten i julenisse. Det er Morten Ram fra Rundhurt. Og vi har filmet deg hele tiden. Du har vært med på skjult kamera. Nei da, jeg bare tuller. Jeg ikke noe med snapper. Du er på skjult kamera. Vi har filmet deg hele veien her, så du får blomster. Og du skal selvfølgelig få igjen veska di. Det tror jeg han får opp igjen nå! Få opp plass av deg! Du har blitt rundlurt. Det er bare tull og tøys. Du er på skjult kamera. Det var ikke noe ram. Det var bare skjult kamera. Hjelp meg! Hjelp! Jeg har tatt overdose. Jeg har tatt overdose. Neida! Jeg har tatt overdose. Nei, vi er på skjult kamera. Vi har bare tatt en helt vanlig brukerdose. Kom igjen! Sånn! Jeg er ikke noen voldtektsmann. Dette er bare skjult kamera. Der får du blomster, og du skal få klem. Nei, han skal få klem. Ja, det var moro. Gull, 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 gull. Du trodde det var et ekte barn av rovna, men det var bare dokke, for du har blitt rundlurt! Det var bare en dokke, og her kommer vann, og her kommer blomster. Vær så god, du har blitt rundlurt. Og hvis du var det, så har du tatt det. Så har du rundlurt, rundlurt selv. Nå får vi besøk av en av Norges største idrettsutøvere gjennom tidene. Se på de bildene her. Her er Kjetil André Aamodt!